tema i dag er Gud elsker oss trofast. La oss be. Takk, Jesus, for vi kan dele ditt ord. Takk for at ditt ord er nytt hver morgen, så gir du oss ny nåde og nytt lys. Vil du åpne skriftene for oss i dag og velsigne det vi skal dele? Amen. Ja. Vi lever i en verden som er uforutsigbar og omskiftende. Og livet vårt er i stadig endring. Enten vi er ungdom, eller voksne, eller gamle. Pandemier kommer og går. Kriger kommer og går. Økonomien svinger. Kroppens helsetilstand svikter og er i bedring. Bostedet skifter. Venner som kommer og går. Og det åndelige liv kan svinge. Og midt oppe i alt det, så trenger vi å høre at Gud er trofast. Så trenger vi å bli var for den sannhet. Så trenger vi å i dypdykk og riktig la det gjøre inntrykk på oss, Guds trofasthet. Salme 89. Så sier David: fra vers 1. Jeg vil synge om Herrens nådegjerninger til evig tid. Med min munn vil jeg gjøre din trofasthet kjent for alle slekter. For jeg har sagt, din godhet skal stå fast til evig tid. I selve himlene grunnfester du din trofasthet. Det er godt å gjøre kjent Guds trofasthet. Og riktig gi seg tid til å stoppe opp for hvem Gud er. Femte Mosebok 32 og vers 4. Femte Mosebok 32 vers 4. Ja, vi tar fra vers 3. For jeg forkynner Herrens navn. Storhet tilhører vår Gud. Klippen fullkomment er hans verk. For alle hans veier er rettferd. En trofast Gud uten urett. Rettferdig og rettvis er han. Her blir Gud kalt klippen. Gud er virkelig til å bygge på. Det er noe solid over Gud. Han er stor i trofasthet. Hva er det som utspringer? Hvor kommer trofastheten fra? Den kommer fra kjærligheten. Det er fordi Gud er kjærlighet at han er trofast.
1. Johannes sier, «Og vi har kjent og trodd den kjærlighet som Gud har til oss. Gud kjærlighet, og den som blir i kjærligheten, blir, han blir i Gud, og Gud blir i ham.» Så vi kunne også byttet ut og sagt, «Og vi har kjent og trodd den trofasthet som Gud har til oss.» For det fordi Gud elsker oss at han trofast. Det i hans kjærlighet at han trofast. Det noe med det også riktig sole seg og glede seg over og takke for Guds kjærlig trofasthet imot oss. Riktig ta inn over oss hvordan Gud elsker oss med en trofast kjærlighet. Og gjennom erkjennelse og erfaring så bygges troen og tilliten til Guds trofasthet. Vi blir liksom kjent med jamen Gud, han viste meg ny nåde i dag også. Ja, Gud har forsørget meg trofast helt siden jeg var liten. Gud har stelt gang på gang. Vi legger merke til hvordan Gud stadig tar seg av oss i sin kjærlighet. Jeg har lyst til å gå tilbake til salme 89, for jeg synes at det får David virkelig sagt mye om. Det som om han kan ikke riktig få uttrykt det fullstendig, men han prøver etter beste evne å fortelle mer om Guds trofasthet. Salm 89 fra vers 4. Jeg har opprettet en pakt med min utvalgte. Jeg har sverget for min tjener David. For evig vil jeg grunnfeste din ett og bygge din trone fra slekt til slekt. Og himlene priser dine undre, Herre. Jeg også din trofasthet i de helliges forsamling. For hvem i himlene kan sammenlignes med Herren? Hvem blant de mektigste sønner er lik Herren? I de helliges forsamling skal Gud vises mektig frykt, og Gud skal tilbes med ærefrykt av alle dem som rundt ham. Herre, herskernes Gud, hvem mektig som du, Herre? Din trofasthet omslutter deg. Din trofasthet omslutter deg. Du hersker over det brusende havet. Når havets bølger reiser seg, stiller du dem. Du har knust Rahab, den ligger som død. Du har spredt dine fiender med din sterke arm. Himlene dine, også jorden din. Verden og alt som fyller den, det du som har grunnfestet den. Nord og sør, du har skapt dem. Tabor og Hermon jubler i ditt navn. Du har en arm som mektig. Sterk din, din hånd. Oppløftet din høyre hånd. Rettferdighet og rett din trones grunnvoll. Godhet og sannhet går ditt åsyn i møte. Salig den som kjenner den gledesfylte jubel. Herre, de vandrer i lyset fra ditt ansikt. Salig de folk som kjenner den gledesfylte jubel. Herre, de vandrer i lyset fra ditt ansikt. I ditt navn fryder de seg dagen lang. I din rettferdighet blir de opphøyet. For du den styrke som pryder dem, og ved ditt velbehag blir vårt horn opphøyet. For vårt skjold hører Herren til, og vår konge tilhører Israels hellige. Den gangen talte du til din hellige i et syn og sa, «Jeg har gitt hjelp til din til en mektig. Jeg har opphøyd et utvalgt folk. Jeg har funnet min tjener David,
Med min hellige olje har jeg salvet ham. Med ham skal min hånd stå fast, og min arm skal styrke ham. Fienden skal ikke overliste ham, og urettferdighetens sønn skal ikke undertrykke ham. Så fortsetter han å beskrive Guds trofasthet. Og så kommer det fra fra vers 37, så står det: «Hans ett skal forbli til evig tid. Som solen skal hans trone bestå fremfor meg. Som månen skal den grunnfestes til evig tid. Og trofast er vitnet på skyhimmelen.» Det så står det i en dansk hverdagsbibel. Så lenge solen står opp, og så lenge månen er til, så lenge himmelen er der, så lenge så lenge varer Guds trofasthet. Og så tenker vi at, ja, men nå må jo David ha det veldig greit. Men så skifter det hele. Plutselig så sier han: «Men du har støtt bort og forkastet. Du har blitt harm på din salvede. Du har opphevet pakten med din tjener. Du vanhelliget hans krone og kastet den til jorden. Du rev ned alle hans murer. Du har lagt hans festningsverker i ruiner. Alle som går forbi på veien plyndrer ham. Han er til spott for sine naboer. Du har opphøyet hans motstanders høyre hånd. Du har latt alle hans fiender glede seg. Du har ødelagt hans sverdegg. Du lot ham ikke holde stand i slaget. Du har gjort slutt på hans glans og kastet hans trone til jorden. Du har forkortet hans ungdomsdage. Du har dekket ham med skam. Hvor lenge, Herre, vil du skjule deg for alltid? Skal din harme brenne som ild? Husk hvor kort mitt livsløp er. Til hvilken tomhet har du skapt alle menneskenes barn? Hvilken mann kan leve uten å se døden? Kan han fri sin sjel fra dødsrikets hånd? Herre, hvor er din store miskunnhet? Hvor er din store miskunnhet fra begynnelsen? Den du tilsverget David i din troskap. Herre, husk dine tjeneres hån, hvordan jeg bærer mange folks hån i mitt fang. Slik dine fiender har hånet, Herre, slik de hånte din salves skritt. Lovet være Herren i all evighet. Amen og amen. Ok, så kort. Så ser jeg at midt i en vanskelighet her, så priser David Guds trofasthet. Så poenget er her at kanskje ditt liv er skifter. Og kanskje økonomien svinger, og kanskje ditt åndelige liv svinger. Det er ikke et bevis på at Gud ikke er trofast. Men det er heller å si at midt i alt det der, så vil Gud forsørge deg. Midt i alt det der, så kan du prise ham for hans trofasthet. Gud er kjærlighet, derfor er han trofast. For det står om kjærligheten at den utholder alt. Den tror alt, håper alt og tåler alt. Kjærligheten faller aldri bort. Så det harmonerer med at Guds trofasthet, den er til evig tid. Men ikke bare er Gud trofast, men han kaller oss til samfunn med ham. Og han gjør det trofast. 1. Korintierne sier, 1. Korintierne 1:9, Gud er trofast,
og ved ham blir dere kalt inn i samfunnet med hans sønn, Jesus Kristus, vår Herre. Så kallet bygger på at Gud er trofast. Og det er godt at det er sånn. At det var på grunn av Guds trofasthet at vi kan ha samfunn med Jesus. Og Gud ønsker virkelig fellesskap med oss, hver enkelt, personlig og fortrolig. Andre Korinterbrev, kapittel 1, og vers 18. Men Gud er trofast. Vårt ord til dere var ikke både ja og nei. For Guds sønn Jesus Kristus, som blant dere blir forkynt av oss, av meg, Silvanus og Timoteus, han var ikke ja og nei, men i ham var bare ja. For så mange som Guds løfter er, i ham er det ja, og i ham er det amen, Gud til ære ved oss. Han som knytter oss sammen med dere til Kristus, og som han har salvet oss, er Gud. En gang til. Han som knytter oss sammen med dere til Kristus, og som har salvet oss, er Gud. I en annen oversettelse står det, men den som binder oss til like med dere fast til Kristus, og som salvet oss, er Gud. Så Gud er trofast, og han har bundet oss fast til Jesus. Sammen er vi bundet fast til Jesus. For et fantastisk vers. For et løfte, og for en nåde og kjærlighet. Vers 22. Han har også beseglet oss og gitt oss ånden som garanti, som pant i våre hjerter. Så for virkelig å gi garanti for at vi er bundet til Kristus, så har han gitt oss ånden. Så vi kjenner at vi er bundet. Så vi kjenner at vi elsker Jesus tilbake ved den hellige ånd. Er det virkelig noe som kan binde, så er det kjærligheten. Er det noe som kan tvinge oss, så er det kjærligheten. Lokke oss inn til Kristus på grunn av Guds trofasthet. Jesus tilgir oss trofast. Hebreerne 2 sier, derfor måtte han i alle ting bli sine brødre lik, for at han kunne bli miskunnelig og trofast ypperste prest for Gud til å gjøre soning for folkets synder. Og 1. Johannes 1,9, dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han forlater oss synderne og renser oss fra all urettferdighet. Når jeg tenker på alle mine synder og Guds trofasthet, hvor mye han har tilgitt meg dag etter dag, så kjenner jeg blir
Jeg blir rørt. Jeg kjenner jeg blir slått av Guds storhet, av Guds store trofasthet over mitt liv. Av Guds store kjærlighet over mitt liv. Det ikke på grunn av noe I meg, men det på grunn av han. At jeg kan bli hos ham, at jeg kan leve frelst og fri. For han har vært trofast og tilgi meg og rense meg fra all urettferdighet. Så han elsker meg kontinuerlig, dag etter dag. Gud trofast I sin omsorg. Derfor sier jeg der fra Matteus 6, «Vær ikke bekymret for deres liv, hva dere skal ete, eller hva dere skal drikke, eller for legemet, hva I skal kle dere med. Ikke livet mer enn maten, og legemet mer enn klærne? Se på himlens fugler, de sår ikke, de høster ikke, de samler ikke I lade.» Deres himmelske far før dem likevel. Dere ikke meget mer enn disse? Så hvis jeg skulle sette en overskrift over mitt liv, så vil jeg si, Gud har vært trofast. Han har virkelig forsørget meg på alle måter. Han har også vært trofast mot meg gjennom mine foreldre, gjennom mine venner, mine trossøsken. Gud har vist meg mye kjærlighet, trofast kjærlighet. Han har tilgitt meg trofast, han har beskyttet meg og ledet meg. Langt ut over det jeg har formått å be om. For han elsker meg. Mitt firma, det startet jeg med et motto. For å bevise at Gud var til å stole på. Og det kan jeg si han Han har forsørget oss. Vi har ikke manglet noe. Han har kommet, det ikke gått glatt, det ikke vært uten humpa I veien. Men det ikke det som vi lærte fra salme 89 heller. Det ikke det at Gud trofast, og da går livet på skinner. Liksom bare en autostrata hjem til himlen. Men det det at Gud trofast gjennom alt, I alt, så elsker han oss. Så forsørger han oss, så tilgir han oss, så leder han oss. Og han slutter ikke, halleluja, før vi hjemme. Gud trofast I frestelse. Der har ingen frestelse som møte mennesker, som der, unnskyld, der har ingen frestelse møtt, som mennesker ikke kan bære. Og Gud trofast, som ikke lar dere freste over evne, men gjør det både frestelsen og dens utgang, så I kan tåle den. Ja, så har jeg ikke klart det da. Så tålte jeg ikke frestelsen. Ja, det ikke det sant, det verste. Det tok han feil. Nei, for han trofast I å tilgi. Ja. Men Gud, 2. Tessalonikerne 3:3.
men Herren er trofast. Halleluja. Han skal styrke dere og vokte dere for den onde. Ja. Så selv når vi faller, så er Gud trofast. Han skal hjelpe oss opp igjen. Og han skal verne oss fra den onde. Men han ønsker ikke at vi skal falle. Han ønsker vi skal lære å bli trofast. Sånn som han. Gud helliger oss trofast. 1. Tessalonikerne 5:23. Må fredens Gud selv hellige dere helt igjennom. Må deres ånd, sjel og kropp helt og fullt bli bevart ulastelig ved vår Herre Jesu Kristi gjenkomst. Han som kaller dere er trofast. Han skal også gjøre det. Amen. Gud skal gjøre det. Gud gjør det, for han elsker oss. Og han kaller oss til det. Og kallet bygger på ham. Ja, så sier 2. Tessalonikerne, 2. Timoteus 2:13. Hvis vi er troløse, forblir han trofast. Han kan ikke fornekte seg selv. Jeg svikter stadig. Beklager hvis jeg hadde feil bilde av meg. Jeg sier ikke at det er noe jeg er stolt av. Jeg kjenner jeg Jeg ønsker ikke å være slik, men jeg svikter. Ja. Men han er trofast. Kanskje det er sånn at vi så alt for ofte vi liksom ikke vil erkjenne den sannhet at vi svikter så mye som vi faktisk gjør. Men Gud er trofast. Og Peter sier at men etter den hellige som kalte dere så skal også dere være hellige i all deres ferd. Så Gud kaller oss til å bli lik ham. Like trofast som han er. Det er ikke Guds vilje at jeg skal svikte. Eller du. Men det står ikke i veien for å bli frelst og for å bli helliggjort. Det er det å på ny omvende seg, ydmyke seg, komme til Gud og finne ny nåde og ny trofasthet. Å få erfare at Gud er der fremdeles, etter så mange år, så svikter han ikke. Han kommer ikke til å fornekte deg, han kommer ikke til å vike inntil nådens tid er over. Da blir det et endelig slutt på all motstand og all ulydighet. Da kan vi slå opp i 2. Peter 1.
så var den fordel I Guds trofasthet. Hvis Gud kaller oss til det, så må det jo være mulig. Andre Peter 1, 2. Nåde være med dere, og fred I riktmål, I erkjennelsen av Gud og Jesus vår Herre, ettersom hans guddommelige kraft har skjenket oss alt som tjener til liv og Guds frykt. Ved erkjennelsen av ham som kalte oss ved herlighet og guddomskraft. Altså, nummer 1, det skjer ved erkjennelse. Det skjer ved kunnskap om Gud. Ved at vi erkjenner og får se Guds trofaste kjærlighet imot oss. På den måten får vi del I det. På den måten får vi se hva Gud har skjenket oss I hans sønn, Jesus. Alt som tjener til liv og Guds frykt. Vers 4. Og ved dette vi blitt skjenket de største og mest dyrebare løfter, for at dere gjennom dem skulle få del I guddommelig natur. Etter å ha flyktet unna fordervelsen som tilhører lysten I denne verden. Altså å bli trofast som Gud trofast, det ikke menneskelig. Det guddommelig. Det klarer ikke du og jeg å produsere fram I oss selv, men det en frukt, et verk av Gud. Det kommer ved den hellige ånds kraft og Guds nåde. Det kommer når vi får ta imot Guds trofaste kjærlighet til oss. Igjen og igjen så blir også vi trofaste. Så blir også vi I stand til å være trofaste. Vi kan bare være trofaste fordi Gud det. For vi svikter stadig. Men Gud tilgir oss og gir oss ny mulighet for å være trofast. Vi kan bare være trofaste ved hans nåde. Som Johannes sier det, vi elsker fordi han elsker oss først. Så det begynner med erkjennelse av Guds store trofasthet og kjærlighet til meg. Så tar vi avstand fra fordervelsen I verden. Vi erkjenner hva vi har fått I Kristus, og vi lever I det, og gleder oss over det, og priser oss lykkelig over at vi har fått del I det. Et trofast liv et liv I kjærlighet til Jesus. Det bare kjærligheten til Jesus som virkelig kan få frem gjenkjærligheten som kan få frem den trofasthet som ære Gud. Og en dag så skal vi møtes med han som kalles trofast og sandru. Og på grunn av hans trofasthet mot oss, så skal vi få se ham og bli ett med ham. Jesus Kristus I går og I dag den samme, ja, til evig tid. Og der tror jeg det blir tilbedelse. Og jeg tenker at sammen med trofasthet I vårt liv, så følger det fred og glede.
Det er en konsekvens, en frykt av å leve sammen med Gud. Da gledes vi over hvem han er, og vi lever i det, og vi har fred. Ja. Amen. Da har jeg lyst til å synge den sangen som egentlig fikk fram det her temaet. Jeg har vandret med Jesus.